Snakk ikke til meg om været som ikke har besøkt oss i Blåstervika. Der kommer nordvesten fra alle kanter. Og vi har et fallvær som hver bidige høst forandrer på bosettinga. Av og til er vi et tett sted. Men stort sett er vi grisgrendstrøk. Nei, han er blodbesett og stokker om på hus og fjøs. Men vi finner jo det meste igjen. Like til sauefjøsen med 30 sauer til han Johannes Idella, som han røsket handfritt opp i lukta på vårparten. Ja, det kom til svars seinhøstes. Og da hadde søyen lamma var nyklept og fin. I fjor bygde nordvesten sjarken min om til spissa. Ja, enda da var han bare en ølite av vindrå. Jeg er forresten den eneste i bygda som ikke har fått håret blåst av høl. Neida, det dere kaller for orkan, det kaller vi for pistervi. Brukbar klæstørsk. Vi er så vant med det her været at vi tar ikke inn de minste ungene før vi ser at han flekker torv av tak. Gamlingene, den lar vi få gå ut til helt til vi ser at han har ribba havørnene. Men, når hestene slår ut føten og legger seg skinnflatt på marska for at han ikke skal få tak opp under, da kan han kanskje brygge på noe. Nei, det er noe en velsignelse med det været, synes jeg. Som en eneste som har lært å utnytte vindkraften. Jeg bruker den til å pløye potetlandet med. Når den kommer den vanlige vårramlinga, da vet den olme gamle geitebukken min, han jordsalfar. Hva han har i vente? Det er nemlig han jeg pløyer med. Han er en sterk entater, eh? Uansett hvor malabarisk han blir med det været, så bukker ikke han under. Når jeg ser at vindkasten blir så sterk, at han sliter høyet av storskarven på nebbeskjæret. Det har skjedd. Da er tida inne. Da trumpet han jordsafar ned på potetlandet, snur han på ryggen og stikker hornene i marska. Så tar jeg et godt tak i bakføten og venter på neste rossa. Han kan være litt vanskelig å styre plogen. Vindskjev så han er. Men det går. Det har hendt at rossa har vært så langvarig at jeg ikke klarte å bremse, for jeg var gått ned førre Marabakke. Ja, så hadde både fisk og potet i samme lag. Men det skjer ikke ofte, det må dere tro meg på. Ja, en 20-30 sånne sveivinger, så er potetlandet ferdig. Så jeg klager ikke på været. Jeg takker. Og han gjorde seg far, han bukker.